lager vi da den her lille serien her om Woolen. Det flere kunder som lurer på historien bak merket, og kanskje de tror at vi har tatt en tur på et merke som der ute. Men det jo oss tre. Det her vår historie så langt. Triggeren til å starte Woolen var ønsket om å gjøre noe nytt, skape noe eget. Så på den tiden der så hadde jeg to små barn som gikk i barnehage, som gikk i ullundertøy i hvert fall halve året. Så da kom ideen om hvorfor kan man ikke lage ullundertøyet litt annerledes, med kule detaljer og sånn at ungene faktisk hadde lyst til å gå i det og følte seg fine da. Dette var jo unikt. Det var noe som ikke var på markedet fra før, og det å kunne kombinere fint design med faktisk praktisk og det er godt og varmt, var bare fordeler med hele kolleksjonen. Du satte jo et krav. Hvis vi skulle være med på denne ideen og få dette konseptet live, så måtte vi inn 110%. Vi sa opp stillingene våre i gamle arbeidsplasser, og det tror jeg var veldig smart, for det gjorde jo at vi gikk inn med hud og hår og jobbet dag og natt. Den store drømmen har jo vært å starte for oss selv, og det å kunne bruke det man har fra tidligere arbeidsplasser, og det å kunne putte det inn i sitt eget merke sammen med dere to, det har vært en utrolig kul reise. Vi lekte med flere navn, alt fra lama til hotware, altså vi hadde mange festlige navn. Bokstavene våre. Bokstavene våre, æsj, ja. Det er litt feil. Så er vi jo så heldige å bo i et ulland, så ble det WoolLand. Vi har jo en kjempemål og ambisjoner om å nå lenger enn å ut i det internasjonale markedet. Så vi var allerede på at et engelsk navn, det er noe vi skal lage. I og med at vi kom med navnet WoolLand Norway, så måtte vi jo spille videre på det. Alle barneproduktene er oppkalt etter norske byer. Og så etter hvert så kom vi jo med damekolleksjon, og vi mente at den skulle være oppkalt etter de norske fjell. Så har vi selvfølgelig også lagd kolleksjon til herrer etter hvert, og da har den fått sine navn etter norske elver. Høsten 2011, kolleksjonen hadde akkurat kommet inn, og plutselig fikk vi en telefon sent en kveld, hvor de da sa at nå må dere komme og vise frem dette fine ulltøyet deres på God Morgen Norge. Vi hadde egentlig genetikken klar, Nei. Så vi måtte jo ha den klar til å kunne sitte i studio og prate om... Skulle egentlig ikke lansere før om en uke. Nessin var datt jo ned. TV2 ringte jo og sa, nå må dere få av Nessin, eller så må dere komme over og ta over telefonen hos oss. Det var utrolig hyggelig å få takkemeldinger fra kunder som sa endelig så har det kommet fint ullundertøy. Så det var utrolig kult å få den støtten, ikke minst for det å ha tro på at vi gjør faktisk noe som er riktig. Og så arrangerte vi event på Skaien, der vi hadde kontor. Og så så vi at det var jo faktisk flere som hadde lyst til å ta og kjenne på produktene. Og det var vel der vi begynte å leke litt med tankene om at vi faktisk kanskje burde også åpne en butikk i tillegg til nettet. WoolLand sin visjon jo å lage ulltøy av best kvalitet med godt design til fornuftig pris. Og det derfor vi ikke har valgt å være i andre butikker. Vi selger da kun WoolLand i egen nettbutikk og i egne konseptbutikker og også pop-up-butikker som vi har i høysesong. Vi begynte med et bittelite, hva skal jeg si, kott. Så da kom det to små WoolLand-babyer til, men det har ikke stoppet oss med videreutvikling og videre stoppet innsats i forhold til å bygge WoolLand. Og så har vi flyttet kontor faktisk hvert år. Det har litt med at vi tør ikke å ta større steg enn det vi komfortable med. Da tror jeg nok vi har en litt sånn jentete måte å gjøre det her på. Vi tør liksom ikke å tenke sånn kjempestort og bare hoppe i det, men vi liksom sånn, vi tar ikke større steg enn at vi faktisk kan sove godt om natta og være
ganske komfortabel I hvert fall. Men det å ha store mål, det har vi alltid hatt, og det skal vi fortsette med å ha. Woolland skal være det første du tenker på når du går inn I høstsesongen. Da skal du tenke at nå trenger du ull, og da skal Woolland være top of mind. Og det har vært vår visjon siden vi startet. En ting I Norge, men vi skal bli store I utlandet også. Småbarnsforeldre, også med tanke på at man har dårlig tid på morgenen, og det å kunne kle på en liten stad unge, og det å ha forhåndskrympede klær, så det kan maskinvaskes, det var viktig for oss. Første år var for myke, andre år litt for hardt spunnet, og tredje år fant vi virkelig kvaliteten, og den har blitt kåret til beste test, og det den som også hele kolleksjonen blir laget I. Vi har mye mer ull inne I produktene våre. Det derfor vi også sier at det to I ett produktet. Du trenger ingenting under, du trenger ingenting over. Så vi har nesten dobbelt så mye ull som I et vanlig ullundertøy. De med atopiske eksem kan bruke ullen vår. Jeg har jo fått tale spørsmål om hvorfor vi ikke kan bruke ullen fra Norge. Men I og med at plassevnene våre går I et beite som ikke leverer den ullen vi kan bruke på klærne våre, så vi nødt for å bruke merinoullsauen som da beiter Australia. Jeg veldig positivt overrasket over produksjonsforholdet I Kina. De utrolig gjestfri, og de har lyst til å vise det beste fra både sin familie og fabrikken. Så det å ha et personlig forhold til de vi produserer oss, det har vært viktig og viktig for kolleksjonen også. Vi stiller jo ofte det spørsmålet, hvor det du oppdaget Woolland første gang? For det synes vi utrolig spennende. Det kan være alt fra at de har sett oss på TV eller lest om oss et magasin. Så har vi jo faktisk brukt en del kjente navn og kjendiser på, som modeller for Woolland. Og det har også vært en strategi vi ønsker å bruke I forhold til å nå deres følgere. Tips til andre gründere våg å tenke stort. Du kommer til å få mange gode og velmenende tips på din vei. Men du må virkelig kjenne på magefølelsen hva som riktig for deg. Det viktig å virkelig tenke gjennom om det finnes et marked der ute for deg. Du må virkelig brenne for det. Det på en måte du okkuperer hjernen din 24 timer I døgnet. Så du lever og ånder for det. Så må man jo egentlig ha med hele familien sin på det, og det å ha støttende ektemenn. Barna våre har jo måttet stille som modeller ganske mange ganger. De prøvemodeller når prøvekolleksjoner kommer, og de har måttet lage Woolland-sangen. Da har de måttet synge. Vi har jobbet mye før, og vi jobber mye nå, men det går til vårt eget merke som vi bygger opp. Det bare I seg selv. Verdt det.